Ønsker jeg velkommen til frokostseminar her på Statens Arbeidsmiljøinstitutt. Det er Bo Weiersted, overlege her ved instituttet, og jeg, Lars Kofeng, psykolog og forsker her på instituttet, som skal holde presentasjonen. Og dagens tekst er da hvordan følge opp elektrikere etter strømulykker. Bakgrunnen for at vi valgte å ha dette frokostseminaret nå, er at i år er faktisk 10 år siden vi ferdigstilte anbefalingene om hvordan man bør følge opp elektrikere som har blitt utsatt for strømulykker og skal undersøkes videre. Vi lagde, altså disse anbefalingene ble laget i samarbeid mellom bransjen på den ene siden og Statens Arbeidsmiljøinstitutt på den andre siden, og sykehusmiljøer både innenfor akuttmedisin og arbeidsmedisinske avdelinger. Og vi kommer til å ta utgangspunkt i disse anbefalingene når vi nå skal gå gjennom denne presentasjonen. Men først, og det leder oss inn på dagens tema, for selv om vi har hatt disse anbefalingene, så har det vært spørsmål om hvordan skal anbefalingene brukes, tolkes, hvilke undersøkelser bør gjøres i akuttfasen, og vi kommer til å komme spesielt inn på hjerteovervåking, det er det Bo som kommer til å ta opp. Vi kommer til å komme inn på hvilke kilder til informasjon om oppfølging ved strømulykker finnes, og hvor er disse tilgjengelig. Jeg skal begynne med et kort historisk tilbakeblikk. Vi har altså en arbeidsmedisinsk poliklinikk her på STAMI, og der får vi henvist pasienter. Vi fikk også på 90-tallet henvist en del pasienter som hadde vært utsatt for strømulykker, og det var fortrinnsvis strømulykker hvor det var strømvei fra hånd til hånd i lavspenningsområdet og varighet relativt kort. Vi opplevde at symptomutviklingen hadde fellestrekk som nok langt på vei kunne forklares ut ifra den temperaturøkningen som kan finne sted i vev når man har en strømgjennomgang. Og vi hadde forstått mange pasienter med den typen problemstillinger, men vi skrev da en artikkel i legetidsskriftet i 1997 som oppsummerte en del av de plagene vi så hos disse elektrikerne. Så at man kunne få plager, det var i og for seg kjent både fra våre egne erfaringer og fra litteratur vi kom borti, men hvor vanlig det var, det visste vi jo ikke. 23. september 2001 kunne vi lese i Aftenposten: i fjor ble 71 personer drept eller skadet i elulykker, en økning på 35% i forhold til gjennomsnittet for de siste 10 årene. Og så var det da en del kommentarer som viste til fortolkninger av årsaker til denne økningen. Jeg skal ikke komme nærmere inn på det her, tror jeg, men den samme typen argumentasjon ser vi i og for seg i dag, men det var en argumentasjon som ikke ble berørt, og det var nemlig: er det egentlig gode nok tall vi har for å si hvor omfattende denne typen ulykker er? Og i samme periode som dette oppslaget kom, så hadde vi gjort en del undersøkelser, kartlegginger av ulykker gjennom besøk i bedrifter og anonyme kartlegginger av hvorvidt folk hadde vært utsatt for strømulykker som de opplevde som alvorlige selv. Og i 2002 reiste Bo til Helsingør og la frem resultatet av det, hvor han konkluderte med at det var 7,6 alvorlige strømulykker per 100 personår hos elektrikere i Norge. Og det tilsvarer altså ikke 71, men opp mot 3000 ulykker årlig. Og dermed så hadde vi jo
på en måte legitimert både at her er det en eksponering, en ulykkestype som kan gi helseeffekter, og det er et vesentlig arbeidsmiljø problem eller tema i bransjen. Og det var jo bakgrunnen da, for at det ble satt ned en arbeidsgruppe som skulle utvikle de anbefalingene som vi ser her. Og vi kommer tilbake til dette bildet flere ganger senere, men dere vil kunne se at de tre øverste punktene her, de viser jo til type strømeksponering, og de tre nederste viser til akutte helseeffekter. Bakgrunnen for at vi gjorde det var at det var i og for seg vanskelig å definere hvor skal grensen ligge, så derfor så kunne vi ikke bare legge den på eksponeringen, som jo ikke alltid er helt kjent i sin fulle bredde, men vi måtte også ha med noe på akutt helsetilstanden i disse vurderingene. Disse ble da lagd etter en forholdsvis omfattende høringsrunde i medisinske miljøer og i bransjen. Men så er det neste del. En del er jo å lage anbefalinger. En annen side av det er jo å nå ut til bransjen, nå ut til primærhelsetjenesten, nå ut til andrelinjetjenesten, og på det mer praktiske siden, hvordan skal disse anbefalingene tolkes? I første omgang skal jeg bare oppsummere litt raskt hvordan vi jobbet for å nå ut til bransje og primærhelsetjeneste, og dette, hvordan vi jobbet for å nå ut til andre linjetjenesten. Det ble i forbindelse med prosjektet også laget en del informasjon til arbeidslivet. Til venstre her er det en plakat som ble sendt ut i bransjen. Nederst i høyre så ser man et kort i sånn kreditkortstørrelse, hvis man bretter det, hvor også disse anbefalingene for oppfølging sto oppsummert. Og øverst i høyre så er det en brosjyre som var myntet på fortrinnsvis bedriftshelsetjenesten, som sa noe om hvordan man skulle forholde seg til strømulykker akutt, hvordan man skulle følge opp, og så var det en del tips omkring forebygging av ulykker og helseovervåking av personer som hadde vært utsatt for ulykker i forbindelse med eventuelle senfølger. I tillegg til det så gjorde vi et litteratursøk og skrev to artikler i tidsskrift for Legeforeningen. Et om forekomst og forebygging av strømulykker i arbeidslivet, og en om akutte og kroniske skader etter strømulykker. Og der tok vi også med kriterier for oppfølging, og vi tok med anbefalinger for hvordan man skulle observere og undersøke personer i sykehus, når de kom til sykehus. I tillegg til det så lagde vi egne hjemmesider, stami.no/stromskader, der det finnes der de samme anbefalingene finnes, og det finnes også en del informasjon om hvordan man kan møte personer som har vært utsatt for strømulykker. Rekker vi å gå inn på det nå? Klikke oss inn, det er jeg. Vi kan se. Litt innom. Vi kan se om vi får det opp her. Det ser. Jo, der kommer det. Kan se. Og så kan man gå. Dette er forsiden, strøm på strømskadesiden. Og så kan man da gå ned og se på. Skal vi se. Den ligger vel. Ja, jeg tror det er de som kommer. Er det ikke de som kommer der? Nei, det var det ikke. Skal vi se. Ja, jeg tror vi kan gå videre der da. Jeg har den.
Nei, jeg har den ikke der, sånn, skal vi se. Jeg tror jeg gjør bare, jeg tror jeg går tilbake, i hvert fall hvis dere trykker dere inn der, så kan dere komme inn på, der har vi den også, der skal vi se. Disse var det jeg tenkte på. Anbefaling for overvåking og vurdering av svømmeulykker i sykehus. Der står det både hvilken anamnese som bør tas opp. Det står forslag til kliniske undersøkelser, spesielt rettet mot hjertet. EKG. Blodprøver. Urin. Og forslag til supplerende undersøkelser. Skal vi se... Ja. Men disse ble i hvert fall laget for at helsepersonell kunne gå inn og se hvilke råd som fantes om dette. Likevel så har vi altså opplevd i årenes løp jevnlig å få telefonhenvendelser, enten fra vernetjenesten i bedrifter, fra elektrikere selv, fra veldig mange hold, som sier at ålreit, vi fulgte anbefalingene, vi oppsøkte helsevesenet, og vi fikk opplysninger, vi fikk råd som vi opplevde sto i motsetning til de anbefalingene som lå der. Det kunne være råd av type dra hjem, vent og se, ta kontakt hvis nødvendig. Jeg måtte fortelle alt selv. Overvåkning? Neida, det er ikke nødvendig. Altså, denne typen råd har det vært mange av i dette. Vi kan ikke hente av i ambulanse. Dra innom legevakten hvis du trenger det. Denne typen råd har det vært mye av, og de har jo reist spørsmålet fra vår side. Har vi egentlig nådd ut til helsevesenet i tilstrekkelig grad? Altså, vi har nok nådd ut i bransjen. Jeg tror disse anbefalingene er rimelig godt kjent i bransjen, men de er nok ikke like godt kjent i helsevesenet. Og der er vi opp på en annen ting. Det er jo ikke bare vi som gir råd om strømulykker. Dette er jo et helt system. Så det finnes mange andre kilder til informasjon. Og her har jeg satt opp noe hvor dere nederst vil kunne se en tidsrekkefølge, et ulykkested, ringe 113, ambulanse, sykehus, BHT, fastlege, bortetter. Og så finnes det da håndbøker. Altså Norsk Førstehjelpsråd har gitt ut en førstehjelpshåndbok. Og så er det slik at når man ringer 113 og kommer til akuttmedisinsk kommunikasjonssentral, så benytter de et hjelpemiddel som heter Norsk Indeks for medisinsk nødhjelp. Kommer det da en ambulanse, så har de også en sånn prosedyreverktøy som heter medisinsk operativ manual, som alle har hatt sine anbefalinger om oppfølging i akuttfasen ved strømulykker. Og så kommer da våre artikler i tidsskrift for Legeforeningen og anbefalingene våre som de er representert i brosjyren om strømulykker. Problemet var jo at disse var ikke harmonisert med hverandre ordentlig, og dermed så kunne, hvis man slo opp i ulike typer hjelpemidler, så ville man få ulike typer råd, og det kunne legge noe av grunnlaget for at vi fikk de henvendelser vi fikk. De følger ikke rådene deres. Dermed var det et behov for harmonisering av disse håndbøkene, og det har blitt gjort i en gradvis prosess. Altså i 97 så fikk vi inn råd i førstehjelpshåndboken, som i og for seg var forenlig med de anbefalingene som vi hadde laget. Altså en person som har fått strøm gjennom seg skal alltid til lege eller sykehus for observasjon, ikke nærmere spesifisert. Når man ringer 113, så vil man i Norsk Indeks for medisinsk nødhjelp nå se at det står: selv om pasienten føler seg ok etter strømstøte, bør han likevel straks undersøkes av lege. Videre står det: det er risiko for hjerterytmeforstyrrelser også ved lavspent strøm gjennom kroppen. Hvis pasienten føler seg uvel, bør de straks undersøkes på sykehus. Ikke la pasienten være ute uten tilsyn. Meld straks fra ved forverring. Det sto ikke det før. Dermed så fikk man ikke denne typen råd
Men det viser jo også at man for å kunne gi riktig råd, så må man da ha siste versjon av alle disse anbefalingene og håndbøkene. Jeg skal komme mer inn på den operative manualen, men de er nå, alt dette er nå i rimelig overensstemmelse med hverandre, slik at det er i hvert fall ikke en kilde til variert oppfølging. Men da er vi over på tolkningen av anbefalingene slik de ligger. Skal si litt først om strømeksponering. Dette er kjent for mange av dere, men det er verdt å ta med det som en introduksjon til hvordan, til hvilke helseeffekter strømulykker kan gi. Altså, grovt sett så handler dette her om at kroppen er en strømleder. Og det er to typer strømulykker. Det er gjennomgangsulykken, hvor du får strøm gjennom kroppen på den ene siden, og det er lysbueulykkene, hvor du ikke får strøm gjennom kroppen, i hvert fall ikke på lavspentsiden, men hvor det oppstår en kortslutning med kraftig lysglimt, veldig kraftig smell, som i seg selv, og varmeutvikling, som kan ha en effekt i seg selv. Dette er eksempel på en som har fått blitt utsatt for en lysbueulykke, hvor du får metall, altså metall i, flytende metall i ansiktet. Det er gassutvikling, man kan få lungepåvirkning, og så videre. Så det er en ganske dramatisk hendelse. Man kan miste syn akutt på grunn av lysglimtet, og det oppleves som, altså det er i det hele tatt en veldig sånn skjelsettende hendelse når det skjer. Når det gjelder gjennomgangsulykkene, så skiller vi ofte mellom lavspenning og høyspenning, og lavspenning er grovt sett under 1000 volt, vanligvis 230-400 volts vekselstrøm, og høyspenning over da 1000 volt. Skade avhenger selvfølgelig av strømtype. I dette tilfellet er det likestrøm eller vekselstrøm. Vekselstrøm har den egenskapen at den kan medføre kramper i hendene, blant annet hvis du holder rundt noe, som gjør at du ikke greier å slippe, og det øker jo varigheten av eksponeringen. Strømvei, altså om det er fra hånd til hånd, som nok er det vanligste, eller om det er vertikalt fra hånd, hender til fot, føtter, eller om det er et kontaktpunkt i hodet, det er også av betydning for hva slags type skade man kan få. Og når det gjelder varighet spesielt, også hvor stort omfanget av skaden blir. Det er egentlig strømstyrken som sådan som avgjør skadeomfanget. Men strømstyrken er jo ikke kjent alltid. Vi kjenner spenningen, og vi kan ha en grov formening om motstand, men ofte ikke god nok. Men det er også strømstyrken som bestemmer det, så spenningsnivået, det er noe man alltid må definere, i hvert fall som et minimum når man skal beskrive en strømulykke. Når det gjelder vevsmotstand, så er det slik at ulikt kroppsvev har ulik motstand. Og der hvor nerver og blodkar har lavest motstand, de leder godt, og nerver er jo til dels laget for å lede impulser. Muskler, litt høyere motstand, hud, enda høyere motstand, og så kommer sener, fettvev og knokler, som har størst motstand. Dette er av betydning for skademønstre, for det betyr jo at knokler kan varmes opp mer enn omkringliggende vev, og de kan også skade omkringliggende vev, altså muskulatur, dypt i kroppen, selv om man ikke nødvendigvis kan se det på overflaten. Tversnitt av lederen, her underarmen, er også av betydning. Og det vi ser her, det er at motstand i kroppen ved strømgjennomgang er jo ikke den samme i alle deler av kroppen, og vi ser at motstanden er her omvendt proporsjonalt, cirka, med tversnittet på kroppsdelen, altså høyest i underarm, 350 ohm, og lavest gjennom kroppen, 100 ohm. Summerer man armer og overkropp,
så kommer vi til cirka 1200 ohm som en grov beskrivelse av motstand i kroppen ved en arm-til-arm strøm gjennomgang. Det skal vi komme litt tilbake til senere. Det er ikke den eneste motstandskilden. Man har også motstand i kontaktpunkt kropp-strømleder, og det, men det tror jeg også vi tar litt etter hvert, antageligvis. Motstand i kontaktpunkt kan jo medføre sårdannelser. Det må det ikke, men det kan gjøre det. Spesielt når motstanden er stor, så vil varmen bli stor, og da får du risiko for sårdannelser. Også hvis du har deler av kroppen tett på hverandre, så kan du få overslag, og da kan du få sår av den typen der. Også kontaktpunkt, hvor det er til jord. Når det gjelder beskrivelse av strøm som eksponeringskilde, så vil jeg vise til den artikkelen som er beskrevet her, altså fare ved elektrisitet og elektriske anlegg, hva påvirker risiko ved ulykker, skrevet av Bjørn Helge Ulland. Han er elektroingeniør i Statoil, og den artikkelen sto da i Ramazzini, og som hadde et nummer om strømskader nå i vår. Så den kan lastes ned på den nettadressen som står nederst på linjen her. Så det er bakgrunnen eksponeringsmessig. Nå nærmer vi oss helseeffekter etter strømulykker. Da skal Bo Weiseth få overta mikrofonen og kjøre det hele videre. Ja, jeg håper at stemmen går godt igjennom her i denne her sykdomstiden i høsten. Jeg skal bare si, det glemte vi å si fra starten av, at vi holder presentasjonen ferdig, og så tar vi spørsmålene samlet til sist. Så hvis dere sånn blir helt urolig av å ikke få lov til å spørre, så prøv å roe dere, skriv spørsmålene opp, og så tar vi det til sist i seminaret her. Jeg kommer til å konsentrere meg om helseeffekter. Jeg kommer til å først og fremst se på forskjellige mekanismer som vi mener er av betydning i forhold til utvikling av forskjellige helseeffekter ved strømulykker. Så det blir litt fokus på det først, så kommer jeg til å se på akutte helseeffekter, og kommer gjøre en del ut av det videre, og så kommer jeg til å se nærmere på senfølger og de studier som støtter forskjellige senfølger som man ser etter ulykker. Og så tar vi en oppsummering til sist, og så får vi diskutere. Greit. Her har vi summert opp de mekanismer som vi mener er, og det gjelder både i forhold til akutte sykdommer som sådan, men det gjelder også de senfølger som vi ser. Forstyrrelse av kroppens egne elektriske signaler er jo en opplagt ting der man ser både påvirkning i hjertet, som jo vi kommer til å ha en hel del fokus på, men man ser det også ved bevisstløshet, altså i sentralnervesystemet generelt, og også spesifikt på enkeltnerver som sådan. Temperaturstigningen er noe som jo er en viktig mekanisme. Ved brannskader i forbindelse med ulykker, så er det jo temperaturstigningen som gir brannskader. Det er ofte de synlige
symptomer man har etter ulykker, det er ofte det som gjør at det er lettere å komme inn på sykehus, det er lettere å få forståelse for skader og sånt når man har synlige brandskader. Det viser tall vi har. Men man har også det her temperaturstigningen som skjer ved høyspent ulykke, hvor det er store energier ute å gå, men hvor det kanskje er ganske kort varighet. Man får det som Lars var inne på med indre forbrenninger som en viktig faktor som man må være obs på. Men det er både bransjen og sykehusvesenet er stort sett, de kjenner til de her helseeffekter. Det som man vet mindre om, men som man ser en del, det er at man får trombosedans, man får blodpropper i kar forskjellige steder i kroppen, spesielt der hvor strømveien har vært. Man ser det også for eksempel arm-til-arm-ulykker hvor det også er små blodpropper i deler av hjernen for eksempel, som man mener skyldes strømgjennomgangen. Men det er også noe som vi mener er av betydning i forhold til sånne små blodpropper i små kar er betydning for noen av de senfølger som vi ser etter strømulykker. Så både i forhold til sener og muskler kan det være en viktig mekanisme. Så kommer det punkt som heter ikke-termisk celleskade eller elektroporering, og det det er en endring av celleveggens struktur som ikke gjør at cellene dør, og det gjelder både muskelceller, nerveceller og så videre, men at de sannsynligvis får det problematisk å leve i lang tid. De får kanskje en tidlig død eller dysfunksjon, dårlig funksjon, de nerver som blir uttatt. Man får litt endring i membranet som gjør at nerven ikke fungerer optimalt. Og det er det som kalles elektroporering. Det er det som man ofte knytter til forsinket nerveskade, som er en av de litt spesielle ting ved strømgjennomgang som man har fokusert på. Det finnes andre teorier om mekanismer for hvorfor man får plutselig etter ganske lang tid noen ganger en utfall av nervefunksjon, spesielt i strømveiens område. Så er det jo selvfølgelig oksygenmangel i forbindelse med bevisstløshet, i forbindelse med at man bevisstløs og ligger uheldig og så videre. Så er det viktig det her med overbelastning av organ og spesielt nyren i forbindelse med de indre forbrenninger, hvor man får et stort behov for utvasking av nedbrytningsprodukter gjennom nyrene, som så nyrene ikke klarer i spissbelastningstilfeller, og hvor det kan gå ut over nyrefunksjonen. Man kan få nyreinsuffisiens, altså nyren fungerer ikke. Dette er også problemstillinger som bransje, elektriker, sykehusvesen vet mye om. Og så er det andre ting i forhold til fallskader og andre ting som er relatert seg til strømulykker. Det her er en oversikt over hva som skjer i forbindelse med forskjellige strømstyrkeeksponeringer. I dette tilfellet er det vanlig sånn 50-60 hertz vekselstrøm. Og allerede ved cirka 1 milliampere. Det er litt forskjell på menn og kvinner, det kommer jeg ikke til å komme inn på noe særlig. Men altså omkring 1 milliampere, som ikke er så mye, så kan man kjenne smerte, eller føler man det i fingerspissene. Det er også en ganske lav strømstyrke som skal til for at man får kontraksjon i muskler. Så det skal ikke mye til før man altså får krampetilstand når man holder over strømførende eller kommer inn i en strømkrets og får en strømgjennomgang. Så det er også virkelig på lavt nivå.
Så det er litt høyere når det gjelder forskjellige hjerterytmeforstyrrelser, som vi kommer tilbake til. Og så er det betydelig høyere når det gjelder den her skadene på cellemembranen som sådan. Altså det skal en hel del til. Altså høyspentulykker er jo en ganske, skal vi si, sikker risikofaktor i forhold til den type skader her. Vi mener også at vi ser det i forbindelse med lavspent ulykker, og om det er elektroporasjon eller om det er annen mekanisme som gjør at det er risiko for at nerver, altså man får forsinket nerveskade, det er en mulighet. Så det her er sånn oppsummert det vi ser på som de viktigste akutte helseeffekter. Så det brannskader, det er hemmet pust, at man får en påvirkning av respirasjonssenteret i hjernen, og man får altså en langvarig periode hvor man faktisk får en hemmet pust eller respirasjon. Og så er det hjertestand som sådan, det er ventrikkelflimmer som er det viktigste, men det er også andre rytmeforstyrrelser i hjertet. Bevisstløshet, kramper, direkte nerveskader i forbindelse med ulykker som kan vise seg ved at man får nedsatt følsomhet, man kan få andre, skal vi si, lokale skader også i forhold til karr. Og så er det den indre brannskade som jeg var inne på. Så gjelder det så helseoppfølging, hvordan skal anbefalingene tolkes? Så det er det som er på en måte litt hovedfokus for dagens tema. Vi har kommet igjen tilbake til de her anbefalingene. At man skal til sykehus umiddelbart etter nødvendig førstehjelp når man en person har vært utsatt for høyspent eller et lynnedslag, det tror jeg ikke man behøver diskutere. Det er ikke der spørsmålene er. Har man vært bevisstløst, omtåket rett etter ulykken, har tydelige tegn på nerveskader, lammelser og så videre, er det tydelige tegn på skader, så er det heller ikke noen diskusjonssak. Jeg starter litt bakfra her og ser først på brannskader, og så ser på det her med lavspent strømgjennomgang. Brannskade er noe som man jo ser ved de fleste strømulykker. Men det behøver ikke, når det gjelder strømgjennomgang, behøver de ikke å være store, de her brannskadene. Så vi diskuterte i forbindelse med utformet de her anbefalingene ganske mye, skal vi sette som krav at man har håndledsareal, for eksempel, eller håndflateareal av brannskade, at noe sånt, at det skulle være en indikasjon for å sende videre til sykehus. Men fant ut av at det er egentlig ikke noen grunn til. Dette er en liten del av spektret, pluss at man kan ha utrolig alvorlige strømgjennomganger uten å ha brannskade og sårskade synlig på huden. Så det var ingen grunn til, synes vi, å sette en størrelseskrav. Men vi har altså beholdt den her og gir altså det råd når folk spør, det er at Er det en brannskade, er det et sår i forbindelse med en ulykke, så må en lege på sykehus se på det. Skyldes at da har man i hvert fall sikkert fått en, hvis det ikke er en annen grunn til en sårskade, så har man helt sikkert fått en strømgjennomgang av en viss betydning. Ström genom kroppen är också något som vi blir spurt om mycket. Och formuleringen som den är har varit utsatt för lavspänd strömgenomgång med sannsynlig strömväg genom kroppen. Kroppen är bålen, det är trunkus, det är detta område här. Alltså från finger till finger
er jo på en måte, kan også ses på som kroppen. Det er ikke det vi mener med det punkt her. Her er det en passasje som går via arm til arm, arm til bein, arm til hodet sannsynligvis også, men ikke de her små, et overslag for eksempel mellom hånd og albue, er et sånt spørsmål som vi har fått noen ganger. Er det gjennom kroppen? Det er opprinnelig ikke det vi har ment med det, altså. Så det går som definisjon på en måte, har vi tenkt det i den retning der. Skriv spørsmål opp hvis dere har det på akkurat det her punkt. Det er ikke uvanlig at det kommer spørsmål på den. Det er det som er tanken i utgangspunktet. Og hva med hjerteovervåking? Det er der som vi var inne på, Lars var så inne på det. Det er der vi har en hel del henvendelser og en del diskusjon. De viktigste hjertetilstandene, sykdommer som man ser, som man knytter til strømulykker, er dem som jeg har skissert her. Altså man har hjerteinfarkt, kjemisk hjertesykdom. Man har det her problemet, trombosedannelse, ikke sant, som like gjerne kan komme, ikke like gjerne, det skjer ikke så ofte, men det kan forekomme i hjertet også. Og så har vi rytmeforstyrrelsene, som er det absolutt det viktigste punkt å diskutere etter vår mening. Asystoli er nok ikke, hjertet står helt stille, ingen elektrisk aktivitet. Ser man nok ikke så ofte. Det som er det absolutt vanligste, det er ventrikkelflimmer, at hjertet får en hurtig aktivitet hvor den så ikke får lov til å pumpe ut i kroppen, får blodet ut i kroppen, og man får på en måte et hjertestopp, hjertestans i en sånn situasjon. Og så har man A3-flimmer, som er en lettere rytmeforstyrrelse, hvor det er forkamrene som ikke fungerer ordentlig, men hvor man kan ha en hurtig aktivitet noen ganger i hjertet, og man har ikke alltid optimal funksjon, man kjenner det kan være ubehag i brystet og så videre, men det som regel så fungerer sirkulasjon på et nivå i hvert fall, men man får ofte det som anfall, de her rytmeforstyrrelser. Og så er det forskjellige blokk og grenblokk og sånn, som man også kan forestille seg at man kan få, også kanskje i forbindelse med blodproppdannelse, og som en bivirkning til det første punkt. Men det som er det viktigste, og som er liksom fokus på i forhold til strømulykker, strømgjennomgang spesielt, det er ventrikkelflimmer og atrieflimmer. Bare for å se litt for risiko for å få ventrikkelflimmer, så er det her en vurdering av det, en av vurderingene av risiko. Men som referansen står nederst her, altså hvis sjokket strømgjennomgang varer en tredjedel av hjertesyklus, altså helt kortvarig, så skal man være uheldig, for da skal det treffe T-takken hvis man skal ha risiko for å utvikle ventrikkelflimmer. Har man lengre, altså er det over 6 hjerteslag, så er det 20 ganger så stor risiko for å utvikle ventrikkelflimmer. Men det er altså den her forskjellen i risiko, og det ser ut som om en lavspent strømgjennomgang over 1-2 sekunder gir økt risiko for hjerterytmeforstyrrelser. Så man skal være uheldig hvis det er kortvarig, altså.
Vi har den her, som er en sånn internasjonal standard, NEC. Og den sier noe om risiko for å utvikle ventrikkelflimmer ved utsettelse for vekselstrøm. Her kan man se at det avhenger, så man ser på den nederste akse der, så er det strømstyrke som er angitt helt fra 0,1 milliampere opp til 10.000, altså 10 ampere. Og på den y-aksen er det tid. 1000 der, 1000 millisekunder er jo 1 sekund. Man får den eller får inntrykk av hva dimensjonen er her. Farezonene her er i forhold til de her AC1, AC2, AC3 og så videre, er at det ikke skjer så mye i de to første i hvert fall. 3-en, AC3, hvor man nærmer seg et farlig område. Det er også litt spørsmål, eventuell muskelkramp og rytmeforstyrrelse. Men kommer man inn i det skraverte området, så er det stigende risiko for ventrikkelflimmer, avhengig av strømstyrke og tid som man er eksponert. Hvis vi tar denne formel som Lars har snakket om tidligere, så er det normal strømgjennomgang på en 230 volt, cirka 200 milliampere strømstyrke som man får ved gjennomgang fra arm til arm. Og det ligger nede på det området som er markert her. Har man en halv sekund eksponering der, så kommer man inn i risikozonen for ventrikkelflimmer i forhold til denne. Er det lengre tid, er det et par sekunder, så er det en sterkt stigende risiko, og hvor man kommer inn på, hvis vi ser på det nederste på denne farezoneoversikten, hvor det er over 50% risiko for ventrikkelflimmer. Bransjen har, tror jeg, gjennom ganske mange år hatt en tradisjon om at elektrikere som er utsatt for en strømulykke, spesielt strømgjennomgang, i hvert fall der hvor det er noe medtatt allmentilstand, at det er en 24 timers overvåking som man har fulgt. Vi har, jeg tror fra vår side, fra Stamis side, aldri riktig sånn pekt på at dette er grensen som sådan. Det har vært en, skal vi si, en tradisjon ofte. Forskere innenfor området her, de har foreslått, noen har foreslått 4 timer som en grense for overvåking i forhold til hjerte, altså hjerteovervåking. Mange sykehus tar eventuelt bare et EKG, og så skriver man ut personen som sådan, hvis det er et normalt EKG. Hvis man finner et patologisk, et unormalt EKG, så beholder man pasientene. Men jeg synes jeg er langsom i mine bevegelser. men det finnes en del studier som peker i annen retning. Og det er to danske studier av en eller annen grunn, tror jeg begge to, så vidt jeg husker. Den første, der har man blant 67 tilfeller med lavspente ulykker funnet en som utvikler atrieflimmer og hurtig hjerteaktivitet 6 timer etter ulykken har skjedd.
har man tatt dem inn, overvåket dem, og så er det skjedd 6 timer etter. En annen forfatter kommer med 3 kasus på menn og kvinner i deres beste alder. En høyspent ulykke og 2 lavspent ulykker med 8-12 timers latenstid, det vil si at man har overvåket dem, og så har det altså etter 8-12 timer utviklet seg ventrikulære rytmeforstyrrelser. Det er åpenbart ikke bare flimmer, men det er også andre rytmeforstyrrelser. Og det betyr altså at her man må vurdere, langt de fleste klarer seg. Langt de fleste kommer inn på et sykehus, får gjort EKG etter en ulykke, har et normalt EKG. Langt, langt de fleste går det bra med. Altså, de vil ikke utvikle en unormal EKG over tid. Men det finnes unntak. Og vi har gjennomgått det her også i forhold til sykehushenvendelser som har ønsket å lage retningslinjer eller anbefalinger selv for, eller, i forhold til strømeksponerte. Og der var det et par av dem som har sagt, ok, da lager vi anbefalinger der vi altså tar de her 12 timer som en grense for overvåking. Altså. Selv om man kommer inn med et normal EKG. For det er spørsmål hvor alvorlig man skal ta det at det kan skje at det kommer en rytmeforstyrrelse. Så det er i hvert fall som vi så er kommet frem til etter å ha blitt spurt mange ganger og blitt konfrontert og gravet i litteraturen på det området her, det er at vi foreslår oppfølging på minimum 12 timer med justering i forhold til vurdert klinisk situasjon, selvfølgelig i forhold til sykehuset. Men altså, har du hatt det som vi på vår liste over anbefalinger mener er en strømgjennomgang gjennom kroppen, da foreslår vi 12 timer eller over natten. Og det er på en måte etter mange års vurdering frem og tilbake og diskusjon med bransjen, med sykehus, med akuttmedisinere og slikt, at vi foreslår det. Så vi vil ikke sånn umiddelbart støtte at enhver skal inn 24 timer. Her er referansene som jeg hadde i foregående slide. Vi har skrevet en del om det her i Arbeidsmedisinens tidsskrift som kom her i sommer, eller før sommeren, hvor vi har presisert nettopp de her informasjoner og anbefalinger. Det var de akutte helseeffekter. Hva gjør man i forbindelse med de anbefalingene som sådan? Men vi har jo også laget anbefalinger i forhold til hva gjør man i forhold til senfølger. Og de senfølger som man ser er det som Lars også kort var inne på i forhold til muskel-skjelettlidelser, skulder, skader, altså skuldersyndrom, skade på sener i skulden som man ser ganske lang tid etter strømulykken har skjedd. Kommer litt tilbake til hva vi tror er grunn til det. Hørselsskader er et annet område som vi har stoppet inn under senfølger. Jeg er ikke helt sikker på at det er en senfølge. Jeg tror ofte det skjer kanskje i forbindelse med ulykken, og det kan skje hvis det er en,
en lysbyulykke, så er det en støyeksponering i tillegg og sånt, men man ser det også i forhold til strømøkt risiko i forhold til strømgjennomgang, men det kommer sannsynligvis ganske fort. Nerveskadene er det som er spesielt, og som man må være spesielt oppmerksom på i forhold til strømgjennomgang. Fordi at man har et vell av kasus, og så har man noen mer systematiske undersøkelser som jeg kommer tilbake til, men man har et vell av kasus som beskriver at man har en strømulykke, og så har man utvikling av forskjellige nerveskader over tid, og som knytter seg spesielt til strømveien som sådan i forbindelse med strømgjennomgang. Og det er noe som kan ha kanskje føler seg skade direkte, men det kan også være den her latenstiden som jeg har vært litt inne på mekanismer for. Og så er det de psykiske, altså posttraumatisk stress disorder eller syndrom, som er noe som jo kan komme ganske direkte, men som også kan komme over tid. Og så er det grå stær, som man ser spesielt når det er en involvering av hodet, så er det også noe som man kan se utvikle seg over tid, og som ikke liksom er der med en gang i forbindelse med ulykken. Så det er det med hjerterytmeforstyrrelser, og der tror vi nok at vi må holde oss til det her 12 timer, og at det er den tidsperspektiv man har på hjerterytmeforstyrrelser. Hvis det ikke er noe rett når man kommer inn, eller etter 12 timer, da er risikoen, sannsynligheten for at det er kommer senere hjerterytmeforstyrrelser negligerbar. Så den ska egentlig ikke med på listen her, men jeg tok det med for å kommentere det. Når det gjelder skulderskade, så har de tre patienter som vi skrev om i 97, det var litt forskjellig alder, to av dem, tror det var bare en elektriker, de to andre hadde andre jobber, og de hadde ikke spesielt skulderbelastende arbeid som sådan. Men de hadde hatt alle sammen strømulykke med lavspent fra arm til arm, og som de vurderte som varighet 1-3 sekunder. Det er alltid vanskelig å vurdere varighet med strømulykke, men det var det som liksom når vi gravde i det vi fikk ut av det. Og se ikke på audiogrammet foreløpig, konsentrere om de her selve eksponeringen som sådan. For det som alle tre hadde, det var alvorlige skader, altså rupturer i senapparatet i skulderen. Rotatorkuff, ikke bare tendinose, men det var ruptur, det var gått over senere, det var ganske kraftige skader. Og det vi så, og det er noen som så har kommet måneder etter ulykken som sådan. Det vi så har hypotese om, det er at ulykken som sådan det kan godt skje direkte i forbindelse med ulykker, at man får avrivning, man kan få frakturer av hele overarmsbeinet og sånt på grunn av kraftig kontrakt, eller at man trekker musklene sammen kraftig. Men det vi mistenker er at strømeksponering, risiko for små blodproppdannelser, problem med mikrosirkulasjon, og den der temperaturstigningen som kanskje kan ha skjedd i noe av det her høymotstandsvev hvor temperaturen stiger. Akkurat i skulderleddet er det mye knokler i det her tversnitt som Lars snakket om, er det mye knokler og sener og lite muskler akkurat i det området her. Det betyr at det er risikoen for temperaturstigningen der hvor motstanden er stor, den er større. Så vi hadde en mistanke om at man i hvert fall ble disponert. Man fikk en mindre motstandsdyktighet av vevet til hverdagsbruk, og som gjorde at de kanskje utviklet de her skulderplagene over tid. Det var måneder etter.
Hvis man ser det på gruppeplan, så har vi sett på 57 yrkesaktive elektriker. Vi ser på skulder, så rapporterer små 40%, som man ser det, små 40% rapporterer at de har hatt skuldersmerter i det siste år. Og av dem kan man så se at de som har hatt strømulykker, det var den gruppen her er stort sett delt i to. De som har hatt strømulykker de siste 6 år, der var det 75% som rapporterte smerter, og de som ikke hadde hatt strømulykker var det 33%. Og gruppen som sådan var relativt homogen. De hadde samme belastninger når det gjelder ergonomi og andre årsaker til skuldersmerter som sådan. Så vi mente at her kunne det også være en kobling også på gruppeplan. Når det gjelder hørsel, så er det også ganske slående, synes vi, hvor mange som har et unormalt audiogram. Det viser seg både de høye frekvenser som sådan. Man kunne forestille seg personen der på 28 år ville ha litt mer ungdomligt audiogram, og ikke det her fallet mot de høye frekvenser, mot høyre der. Men det som også var bemerkelsesverdig, det var et dipp omkring 1500 eller 2000 hertz, som er et område man vanligvis ikke ser i forbindelse med støyskader som sådan. Støyskader pleier å ligge opp mot 4-6000 hertz. Så hvorfor man har det her lille dipp omkring 2000, det har vi undret oss over. Det begynner å bety noe, for det området, i hvert fall under, altså fra 2000 og nedover, som er det man bruker i når man snakker med folk i talen. Så det kan bety noe for folk. Men som sagt, det her kan, vet vi ikke om det er en senfølge eller om det er noe som skjer direkte etter ulykken. Sannsynligvis er det siste, altså. Så kommer det her med økt risiko for nerveskade, og økt risiko for nerveskade på eventuelt på et senere tidspunkt. Det er gjort registerstudier i Danmark som er publisert helt for nylig. Og der viser man altså at det er en sammenheng. Det sier ikke noe om det er en senfølgere eller ei. Det kan godt ha skjedd akkurat ved ulykken. En sammenheng mellom strømgjennomgang, enkel episoder av strømgjennomgang og perifere nerveskader, utvikling av eller migreneforekomst og svimmelhet og epilepsi. Det er en, som dere ser øverst til høyre der, in summary this nationwide population based cohort study of 3000 overlevere av elektrisk støt har man så fulgt. Det man ikke riktig kan dokumentere, det man tidligere har ment var associert også med strømgjennomgang, og det var eventuelt Alzheimer og i hvert fall amyotrofisk lateralsklerose, ALS. Det her er for få tilfeller i det materialet her, mener de, for å kunne si noe om det. Men man har i hvert fall, og det er litt viktig, altså en assosiasjon mellom perifere nerveskader, migrene, svimmelhet og epilepsi. Så er spørsmålet litt, er det her noe som skjer ved ulykken, de funn her, det kunne det jo godt være. Det er gjort en undersøkelse i USA, en sånn multisenterstudie, publisert i 08, der man altså har tatt materiale fra 21 akuttmedisinske enheter, som dekker en populasjon på 800 000 mennesker, som man så konsekutivt eller sånn fortløpende har inkludert 134 pasienter. Og hvis man ser fordelingen til venstre i tabell 1 der, så er det en del som er i hjemmet. Det er en del færre som er
i industrien, og så er det betydelig færre som er i strømdistribusjon. Og så er det en enkel en som er likstrømsulykke også. Men det man ser her, det er at 85% av alle tilfellene vi får inn, det er lavspent ulykker, altså. Hvis man ser på omstendighetene omkring ulykkene, så er det det som vi kaller strømgjennomgang gjennom kroppen, trans-thoracic current, altså gjennom kroppen som sådan, som er hoveddelen av ulykkene. Man har fått kramper, man har tappt bevissthet, 13 det vet man at det er høyspent. Og det har vært vått og fuktig vær, som kan bety en del brandmerker og unormal initial EKG hos 14% av de som har vært utsatt for det. Sånn så bildet ut av de her pasientene. Det de så gjorde, det var å følge dem opp et år etter. Dels hadde man noen uker etter ulykken, så man hadde et telefonintervju, og så fulgte man opp et år senere. Og så har man altså laget en liste over forskjellige neurologiske og neuropsykologiske symptomer på den gruppen her. Jeg tror ikke vi skal komme i detalj på alle sammen her, men det er en hel del symptomer som man får rapportert som godt kan skyldes nerveskade. 24 av 86 hadde symptomer etter ett år. Og det som er viktig for å si noe om det her med nerveskade som senfølger, er at halvparten av disse hadde ikke plage ved første undersøkelse. Det var den første undersøkelsen som jeg skriver der etter 52 dager, og så var det etter ett år. Det betyr at det har oppstått fra 52 dager, cirka pluss minus der, til cirka et år etter ulykken. Så det har oppstått noen nye symptomer i den periode der. Det kan man jo selvfølgelig, man kan ikke si 100% sikkert at det skyldes strømulykken. Det kan selvfølgelig være andre årsaker. Den er vanskelig å bestemme helt fullt, men det er en mulighet i hvert fall i en sånn design som det her å se slike effekter. Når det gjelder posttraumatisk stresssyndrom, så er det noe som man jo også ser, og spesielt der hvor man har sittet fast i strømkilden. I det her tilfellet så er det over 50% av de som har sittet fast som har utviklet eller blitt diagnostisert med PTSD. Jeg sier ikke mer om PTSD enn det. Kommer til oppsummering her. Kroppsvev, for eksempel øyne, muskler, hjerte, knokler, kan påvirkes via ulike mekanismer som vi har gått igjennom. Muskelplager, problem fra altså muskel-skjelettsystemet generelt, hørselspåvirkning eller plager fra nervesystemet kan oppstå. Og senfølger kan oppstå etter en latenstid. Vi har ikke gått i detalj med det her, men elektriker som gruppe har ikke høyere dødelighet enn andre yrkesaktive. Vi kan komme inn på det litt senere hvis det blir spørsmål om det. Det er ingen sikker sammenheng mellom strømgjennomgang og progrediene sykdommer i sentralnervesystemet. Det har man ikke funnet. Men ellers er det en hel del sammenhenger som ser ut til å være der. Når det gjelder spesielt strømgjennomgang gjennom kroppen, skal det foretas en helseundersøkelse. Det gjelder selvfølgelig også der hvor det er høyspent, hvor det er lynnedslag og så videre.
umiddelbart for å avdekke, behandle eventuelle akutte skader. Og så er det viktig å gjøre oppmerksom på seg at man må dokumentere eventuelle akutte, subakutte effekter i tilfelle at senfølge utvikles. Det vi foreslår er en oppfølgende konsultasjon etter 2-3 dager for hvis man beslutter, hvis man kommer innenfor sykehus, er det 12 timer observasjon, så er det litt tidlig etter vår mening, i hvert fall en orienterende lett konsultasjon for å høre om det er noe etter noen dager. Men at man har en oppfølging i forhold til senfølgende, som er cirka et halvt år etter ulykken. Det er noe som kan gjøres i regi av fastlege eller bedriftslege eller tilsvarende. Og der mener vi at man skal vektlegge en orienterende neurologisk undersøkelse og en muskel-skjelettundersøkelse, og også ta audiogram hvis man ikke har gjort det i startfasen. Og så kommer vi endelig i forhold til det her med EKG og hjerteovervåking, at vi foreslår minst 12 timer eller over natten, anbefales som førevarprinsipp ved strømgjennomgang gjennom kroppen. Ja, det var det vi har et par små ting her sånn før vi går over på spørsmålene. Det finnes flere kilder til informasjon enn en STAMIs hjemmeside. Arbeidsmedisinske veiledninger er nettopp blitt oppdatert i forhold til strømulykker. Så vi har veiledninger som både ser på elektrikernes arbeide som sådan med mulig eksponering av forskjellige ting, ikke bare strøm. Akuttvurdering og håndtering av pasienter som er utsatt for strømulykker. Og utredning av personer utsatt for strømulykker. Noe om definisjoner og litt bakgrunnsmateriale om eksponering, skademekanisme, akutte, subakutte og kroniske skader. Så dette er verktøy som er absolutt relevant å bruke for bedriftshelsetjenesten og andre. Så har vi utgitt faktaark her på huset, som ser både på forekomst, årsaksforståelse og rapportering. Og så er bransjen har nettopp i det er vel i samarbeidet mellom partene det her er utarbeidet, som er kraftig kost, men som forteller noen av de samme ting som vi har gått igjennom her i forhold til oppfølging av strømeksponerte. Takk for oss. Da er vi åpne for spørsmål. Eller alt har kanskje vært så klinkende klart at det ikke trengs å utdype noe. Vi får gjerne komme med kommentarer eller informasjoner ellers. Men vi er åpne for spørsmål. Håper ikke det at vi sendes ut på web holder folk tilbake. Ja? Ja, Tommy fra Treino. Det med 12 timer, blir det gitt som en anbefaling til AMK nå? Ifra dere? Og før så har det ikke vært, som du sa, det har ikke vært noen anbefaling eller retningslinjer, eller de veiene. Det har liksom vært, som du sier, en tradisjon i bransjen på 4-4 timer. Og så har det vært opp til hver enkelt sykehus hva de gjør. Men blir det sendt ut en anbefaling? Ja. Spørsmålet gikk på om AMK og i og for seg sykehusene også får en aktiv anbefaling nå om den her 12-times overvåkingsgrense som vi har satt. Og det er informasjon vi har gitt. Så vidt jeg vet er det ikke inne i de her forskjellige håndbøker. Og på en måte så er det målgruppen er mest sykehusene i denne her sammenhengen. Det er at vi får, og der har vi en utfordring
synes jeg, både fra bransjens side, fra Stamis side og fra fra også primærhelsetjeneste, å få en ordentlig kommunikasjon med sykehusene, så det ikke bare er enkeltsykehus rundt omkring som lager protokoller som på en måte følger de anbefalinger her, men at det blir mer generelt, at det blir en generell, en naturlig ting. Dette skal være en naturlig ting på sykehuset, at det er en sånn paratkunnskap, eller i hvert fall at du fort slår opp. Det er jo ikke så mange ulykker man får inn på de enkelte sykehus kanskje, men at man i hvert fall slår det opp i sin prosedyre, at sånn er det. Det kommer på flere og flere, men det er en langsom prosess, og det som vi egentlig burde, og som vil være en stor oppgave for oss, det er å få et samarbeide i gang mellom bransje, mellom helse, forskjellige helseinstanser, med sykehusene, helseforetakene og så videre, til å lage ikke bare anbefalinger som vi har nå, som er relativt løse, men å få, og myndigheter også, til å få retningslinjer i forhold til hvordan man forholder seg. Det ville gi en helt annen tyngde i arbeidet og gjøre at man kunne synkronisere prosedyrene rundt omkring på landets sykehus. Ja? Ja, mitt navn er Kai Kristoffer som hele IT-forbundet. Du sa ikke så veldig mye i forhold til det med å ta blodprøver. Jeg har vært og snakket med veldig mange montører, og ingen av de har gitt meg tilbakemeldinger at de har tatt blodprøver på sykehuset. Men er det da med tanke på nyreskader, kreatin? Altså, det vi... Spørsmålet går på om blodprøver i forbindelse med oppfølging på sykehus. Hvor mye skal det tas, og hva skal tas, og sånn. Det vi foreslår i de retningslinjer som Lars nettopp var innom, det var at man må sjekke troponin eller tilsvarende i forhold til hjerte, blodpropp i hjertet, for eksempel hjertemuskelskade, så å si. Vi foreslår også CK, kreatinkinase, som for å se er det en dyp, en indre brandskade, så vil det være en blodprøve som også vises etter noen timer. Det tar noen timer før den liksom stiger. Så det er på en måte litt grunnholdningen fra vår side at det bør sjekkes i forbindelse med en innleggelse eller observasjon på sykehus, altså. Og så er det helt avhengig av hva man finner og ikke finner og alt mulig sånt i forhold til hvordan det følges opp. Men det er vår forslag til hvordan sykehuset skal bland annat baka in i proceduren i förbindelse med denna typ av patient. Vad säger du? Den ligger på hemsidan. Ja, den ligger på hemsidan som Lars visste att den låg på hemsidan där, så den är absolut tillgänglig. Och det som är morsomt är att det er fler og fler sykehus som begynner å lage prosedyrer som tar hensyn til disse ting. Og det er jo positivt, men det er fortsatt en del steder. Og jeg kunne forestille meg også litt at i store sykehus i en hel del sammenheng så kan det lages prosedyrer som kanskje ikke alle vassleger, ikke alle vakthavene til enhver tid er orientert om, når det er såpass sjelden likevel at den type pasienter kommer inn. Ja. Er det noen andre ting som utover det de sånn anbefalinger og tolkninger som vi har lagt frem her
som kan være aktuelt å spørre om, er dere velkomne til det. Ja? Laila McDonald, Øyemagasinet. Jeg er litt opptatt av bedriftshelsetjenestens rolle. Hvilket inntrykk har dere av i hvilken grad følger de systematisk opp, de som har vært utsatt for selvmord? Spørsmålet går på om i hvilken grad bedriftshelsetjenestene følger opp de anbefalinger som vi har og de råd som vi gir. Og vi har ikke noen sikre data på det. Vi vet ikke, vi kan ikke se at så og så mange har vært på kurs og tilsvarende. Men jeg har en fornemmelse av i hvert fall at det er en hel del bedriftshelsetjenester som kjenner til vårt informasjonsmateriale og som bruker det. Og der hvor de har elektrikere, så er det noe som brukes aktivt. Jeg vet om en hel del steder. Det er sannsynligvis også bedriftshelsetjenester som ikke har fokusert på det. Men de som har større grupper av elektrikere i sin kundekrets, de er min erfaring at de har gjort et arbeid der. Ja? Det er også et tema på grunnkurs for bedriftshelsepersonell på Stamer, hvor veldig mange bedriftshelsetjenester deltar. Kom en kommentar på at det er et tema også på grunnkurs for bedriftshelsepersonale. Og der deltar, og der skal alle sånne nye som kommer inn i bedriftshelsetjenesten skal læres opp der. Så det er et håp om at vi opplever det at bransjen har tatt det her til seg, og det tror jeg er viktig, og de anbefalingene er utarbeidet i forbindelse med bransjen. Bedriftshelsetjenesten har også til stor del, som vi opplever, som jeg sa, tatt informasjonen til seg. Vanskeligere er med fastleger. Altså fastlegegruppen er en utfordring i tillegg til sykehusene, som vi har vært inne på. Det har jo også vært et tema de siste årene, en god del år, på legeforeningskurs i arbeidsmedisinske nevrologiske skader. Ja. Også kurs for allmenne leger. Mm. Så det kommer inn der også. Ja, det er informasjon som kommer inn også for arbeidsmedisinen i deres obligatoriske kurs i arbeidsrelaterte neurologiske sykdommer, ja. Jeg bare lyst til å kommentere fastlegene. De har som sitt viktigste oppslagsøk knyttet til Norsk elektronisk legehåndbok. 99% av allmennpraktikerne har tilgang til det og bruker det ganske aktivt og ser på det som sin bibel. Og de arbeidsmedisinske veiledningene om strømulykker, de er en del av denne håndboken. Og de har god tilgang på kunnskap i øvrig. Og det er en viktig kommentar at de veiledninger, arbeidsmedisinske veiledninger som jeg skisserte tidligere, de inngår i NEL, eller Norsk elektronisk legehåndbok, og man har tilgang der fra fastlegenes side. Så det ligger der, informasjonen ligger der som blir påpekt. Utfordringen ligger å bruke den. Jeg vil bare si at BHT oppfølging, altså jeg representerer BHT, og vi driver aktivt med undervisning i førstehjelp og strømulykker. Og det gis over det ganske langt fra den bedriftshelsetjenesten som jeg representerer, som er NSB. Det er bra å høre at NSB driver sånne forebyggende arbeid og arbeider i førstehjelp i forhold til strømulykker. Det er godt å høre. Jeg håper dere har fulgt godt med i det som vi har laget. Vi har veldig mye av det som er der igjen. Ja, NSB har fulgt godt opp. Det er bra. Jeg gjør det at jeg, som dere hører, jeg gjentar spørsmål og kommentarer og sånt, fordi det går ikke frem i webprogrammet. Det er derfor det lyder litt merkelig når jeg gjentar det dere sier. Ja? Yes? Jeg
skal vi se at vi har blitt ferdig før tiden for en gang skyld, eller Lars, har du? Ja, det er bare slå meg, siden vi har noe tid igjen. Hvis du går videre der. Ja, ja, et spørsmål. Ja. Den er tilgjengelig på Stamis hjemmeside om, ja, det pleier å ta en uke eller noe sånt, tror jeg. Og så er selve vår fremleggelse tilgjengelig, og presentasjon. Ja, Lars, jeg vil gjerne ta ordet fra deg. Du kan godt få mikrofon hvis du vil ha den. Nei, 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 jeg kan bare si det. Nei, det kan du ikke. Jeg kan ikke det, nei. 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 Da kan jeg holde den her. Det, det jeg kan si er bare for å dra linjene tilbake til starten igjen. Så innledte jeg med å si at det var en ganske kraftig reaksjon på at det var en økning fra ca. 50 til 70 innrapporterte skader for 10 år siden. I 2011 ble det innrapportert 142 strømulykker med personskade til Direktoratet for samfunnssikkerhet og beredskap. Og det representerer da en, det de selv kaller en markant økning. Poenget er at mens man den gangen kommenterte som om det hadde vært en økning i ulykker, så kommenterer man nok nå i større grad med at folk har blitt bedre til å rapportere. Så noe har forhåpentligvis skjedd på rapporteringssiden og bevisstheten rundt dette tema i løpet av de 10 årene. Skal vi la den få det siste også? Nei, jeg tror vi lar det være med det. Ja. Dere kan, det som blir lagt ut kommer til å inneholde de siste slides også. Ja, da ser vi. Tusen takk for fremmøte og gode spørsmål og sånt. Så håper jeg at dere fikk avklaring om noen av de ting som har sånn vært litt usikkert når det gjelder tolkningen av våre anbefalinger. Så, takk for i dag.